På Krosby gård i Trømborg utenfor Mysen i Østfold. Ivar, hva det du driver med? Vi driver med melkeproduksjon og har en del korn. Og så har vi en båsplass til 40 kuer, men vi har en 35 kuer nå. Som mjølker? Ja, det er en 28 som mjølker. Det er en del sinkuer som står borte. Der. Og her er det båsfjøs? Her er det båsfjøs, ja. År tror jeg vi har fungert nå. Ja. Det er det. Men du har modernisert en del nå av det siste? Det har vi gjort. Vi har hengt opp skinnebanene, og nå har vi siste vi gjorde nå, det var å montere inn en kraftfôrvogn, ja, og Delpro melkeanlegg. Og da har du kommunikasjon mellom det dette her? Det er det. Ja. Så dette er et Delpro i system? Ja, det er det. Ja. Nei, det som du kan jo gå inn og se på det meste her, både det med brunst og insemineringer, så det har jeg drevet litt med nå, og lagt inn alle insemineringer og brunst og drektighetskontroll. Det har jeg lagt inn for å få det inn i systemet, så vi kan bruke det videre i fôringa fremover. Mm-hmm. Eller så kan du jo gå inn og se på melkinga daglig, blant annet. Da. Og, så da beregner du fôret i forhold til mjølka hele tiden? Ja, det gjør det. Ja, dette er melkerommet. Vi har skinnebanene og kjører maskinene inn og setter dem opp for vask. Her. Hvor lang tid bruker du på mjølkinga, Ivar? Nei, det går cirka en times tid. Det gjør det. Det kommer litt an på hvor... Men cirka en time, det er stort sett det går. Da fungerer det greit. Vi bruker hjultruter på hver enkelt ku. Så kjører vi en maskin, og så kommer kunummeret opp på displayet når vi har kjørt i gang, og da trykker jeg bare og begynner å melke normalt. Det gjør vi. Og når den kua er melket, så trykker jeg på enter-knappen, og da sender jeg informasjon av melking og melkemengde til datamaskinen. Og da kommer neste ku automatisk opp når det er sendt av gårde. Så det er full automatikk på det? Det er full automatikk på. Det er det. Så hvis du kjører et system stort sett hele tiden på det, så da du trenger ikke å slå inn noen nummer på kuene, han finner kua selv etter hvert som du går rundt og melker. Så det er litt imponerende og morsomt egentlig. Det er det. Sette inn den nye Delpro, så har vel egentlig melketiden gått ned litt. For jeg drev og vurderte om jeg egentlig skulle hatt en maskin til, men det slo jeg fra meg, for jeg skjønner at jeg jobber egentlig like raskt med de fire maskinene som er i forhold til, eller de nye Delproen da, som har hatt de andre. Så det er ikke noe alternativ per nuet. Ellers er det jo fordeler med dette, det er jo at du har jo den kommunikasjon. Så for eksempel melkeveying og den biten der, den er jo også mye enklere, for nå slipper jeg jo, nå sender jeg jo bare inn automatisk veiedataen fra de 7 siste melkingene.
Så det sender jeg jo inn til Tine. Så det jo også veldig kurant, da, enkelt. Så det jo den kommunikasjon med Delproen og fôrvogna, at du kan få en bedre kraftfôrtildeling. At jeg håper at jeg kan spare noe på det. Riktigere tildelinger, ja. Og ja, kraftfôrvogna monterte vi inn for et år siden. Og den og da kjørte vi jo den bare med styring ifra kraftfôrvogna. Den og var en fin investering sånn sett at nå, før så ga vi kraftfôr to ganger om dagen. Og når vi fikk inn den, så da ga vi kraftfôret plutselig seks ganger om dagen. Nå er vi nede på fem ganger. Så det jo en veldig god medhjelper. Han starter om morgenen og begynner i fjøset, og jeg kommer etter og begynner å gjøre i stand til melking. Så det har vært en god investering. Absolutt. For riktigere tilvenning av kraftfôret oppimot dyra og kontra å gi to ganger med mye kraftfôr, så får de heller litt flere ganger og litt mindre. Så det, totalt sett så tror jeg det en veldig grei, en god løsning. Kraftfôrvogna kan hantere flere fôrslag, ja. Så vi nå, etter vi kjørte den i gang i fjor, så har vi gitt kraftfôr pluss mineraler til ungdyr og sinkuer. Og det er jo en veldig fin ting at den gjør det automatisk, da, i stedet for at du skal gå og gjøre det selv. Det er det. Så det kraftfôrvogna er det veldig mange positive sider med, som jeg synes at det har også sparet litt på tidsmessig bruk, eller bruk av tid i fjøset. Ja, fin ved nykalving at du kan ta opptrappingsfôringa på kraftfôret. Det er veldig gunstig. Du bare legger inn hvor lang tid du ønsker å ha opptrappinga på opp til toppfôring. Og det samme er jo ved nedtrapping mot avsinning. Du kan kjøre opp til et topp ytelse, og så antall dager, og så kan du trappe gradvis nedover igjen til kua skal avsinnes. Så det skal vi bygge litt videre på nå, framover, med å legge opp litt mer i sånn gruppefôring og litt sånn forskjellig, men det tror jeg ikke går inn på noe, for det har jeg ikke vært noe borte igjen da. Her sånn nå, så ser vi jo hvor mange kilo kraftfôr han har gitt, og når han skal starte mellom hver fôring, kan du si, av kraftfôr. Og så viser han kjørekartet hvor langt han skal gå, hvor han skal stoppe og snu igjen. Og før vi fikk Delproen, så styret vi all kjøring av denne her ute. Men etter at vi monterte inn Delproen og fått kommunikasjon med datamaskin, så sitter vi nå inne på kontoret og styrer og legger opp all kjøringen der ifra. Og fordelen er jo at det er jo på norsk alt sammen med programmet og alt sammen, så det selv jeg kan få skjønner det.